Man prøver å høre han da, han må høre han. Ja. Ja, de spiller. Ja, men vi skulle snakke til han. Kanskje. Det var det han hadde tenkt. Så snedig. Ja. Hva ser du nå da? Du ser en som står og spiser og slikker fingrene sine. Og så ser jeg. Ja. Så jeg ser. Nei, da er det bare så han ser. Jeg så at denne brillen du glemte å sette sånn. Ja, vi så det også. Og ja, mye folk. Jeg visste det. Vi kan ta oss.